Jeg har vært på utveksling. Jeg har vært på utveksling. Jeg har vært på utveksling. Jeg har ikke vært på utveksling, men jeg har veldig lyst til å dra på utveksling. Men da er det bare en ting å si. Dra deg vel! Hello, yo, what's up? Skal du på utveksling til USA? Med oss i dag har vi to studenter som har vært på utveksling i USA. Ingelin og Ruben, velkommen. Takk. Dere har jo vært på utveksling sammen. Kan ikke dere fortelle litt om det? Ja, vi var på utveksling da i Minnesota, som ligger helt nord i USA, en plass som heter Morehead. Det ligger helt på grensa til North Dakota, som er en annen stat i USA. Det som var veldig greit med at vi reiste sammen begge to, det var jo det at du kan både søke visum sammen på forhånd, du kan sette opp alle fagene sammen på forhånd, så har du hele flyreisen, du har noen å være sammen med, og det er liksom... Det er mange fordeler med å være to stykk og reise, så det setter jeg pris på. Men sånn som det å bli kjent med folk, hvordan har det vært? Er det lett å bli kjent med folk når man drar på utveksling, eller? Jeg vil si at det er ganske lett å bli kjent med folk, egentlig. Hvis du selv er en litt åpen, sosial person, så går det veldig fint. Fordi at amerikanere generelt synes jeg er veldig åpne. Det er utrolig lett å prate med folk. Veldig sånn lav terskel for å bare prate med fremmede. Og det var ofte jeg opplevde når jeg var for eksempel i kantina, da, at folk bare kom og sette seg sammen med deg og begynne å prate. Så det synes ikke jeg er noe man skal bekymre seg for. Men sånn arbeidsmengde og faglig, er det noe forskjell der fra universitet? Jeg vil si at arbeidsmengde er det mer av. Men jeg tror at hvis du er en strukturert person og jobber jevnt, så går det veldig fint. Så bra. Men sånn som nå, hva er det dere sitter igjen med? Vil dere anbefalt andre å dra på utveksling? Det er mye innenfor både kultur og det at du blir kjent med folk over hele verden. Du får liksom, ja, du får opplevelser som du ikke ville fått i Norge da. Og det er veldig fint. Men dette her, dette kjenner jeg at jeg ble skikkelig inspirert av å høre. Så da tenker jeg, det er bare en ting å si. Dra da vel!